Det er Kovac, dagens Arendal-kaptein. Der vinner 2-0. Der våkner i andre omgangen. Fortell. Ja, det var en første gang som lugget litt i starten, men jeg synes allikevel vi gjør en all-right første gang, en godkjent en. Så i pausa så bestemmer vi oss for at vi skal steppe litt opp, og det gjør vi, og da skårer vi 2 mål, da skaper vi flust av sjanser, og så er det full fortjent, synes jeg. Du er kaptein, det er ikke så ofte. Nei, det er ikke så ofte, det er faktisk første gang for Arendal, tror jeg. Nei, det har vært litt skader på folk som skal være kaptein, så da er det gøy å kunne steppe inn. Og jeg regner med at noen av de andre gutta tar over så fort de er tilbake. Men du har også en ny rolle som stopper, og det er heller ikke så ofte du har spilt i den rollen. Nei, det er ikke det. Det er lenge siden jeg spilte litt i mine tidligere roller, Tepsi. Så har jeg spilt noen de siste 89 kampene, og trives godt med det egentlig. Dere har 4 seere på de siste 5, en uøvert også der. Så nå er Arendal å regne som et topplag. Ja, vi har regnet som et topplag, men det flyter bra. Vi spiller god fotball, og vi har gode relasjoner, så fortsetter vi det sporet her, så kan det bli gøy.